Psykologi er egentlig full av teorier. Psykologi har aldri stilt spørsmål og fått et svar på hva er bevissthet. I vitenskapen i dag så er bevissthet skapt av hjernen, og det er bare tull. Hjernen er mer som en mottaker for bevissthet. Bevisstheten fortsetter når den er ut av hjernen også. Det kan være hjernedød og veldig klar i en nærdøden opplevelse, for eksempel. Så det henger ikke på greip at bevisstheten skapes av hjernen. Det er ikke mulig. Spennende er det. Jeg har vel lyst til å avslutte denne seansen med ordene tilgivelse, forståelse, i forhold til på en måte å komme videre når en blir stående i smerte. Kan du si noe om det? Masse. Mennesker flest opplever at de er offere for tilfeldigheter. Vi lever i et tilfeldig univers. I det øyeblikket en blir mer kjent med de bakenforliggende ting som skjer, den åndsdelen som går forbi og peker på det at det er et sinnsrikt system, mennesker som hørte mennesker, avtaler som har gjort i tiden mellom liv og Guri Mala. Vi spiller nå sjakk med tre av brikkene synlige og resten er usynlige, hvis man ikke er bevisst på dette. Og det er veldig vanskelig å tilgi da. Men når du begynner å forstå at dette har vært veldig mye en form for avtalt spill, at hvis det er sånn at ens foreldre har vært en negativ innflytelse i livet, når du forstår hvorfor du valgte dine foreldre, for du velger dem, det kan være sjokkerende for mange, men det er et valg. Vi velger vårt kjønn, vi velger kroppen vår og allting. Vi har vår egen agenda, og ingen andre vet det, bortsett fra du. Og hvis vi tror at foreldrene gjorde oss veldig mye vondt og vanskelig å tilgi og sånt nå, når du forstår hvorfor du valgte de og hva du skulle lære, så kan du si, takk mine foreldre, dere var de perfekte læremestere for meg. Da er det faktisk veldig lett å tilgi. Men det må forstås først. Det tar tid. Men jo mer du henger på en offerrolle, desto mer henger du på den smerten som slipper tak bare ved tilgivelse. Universet tilgir. Vi er her for å prøve å feile. Det er ingenting som er ondskap er et begrep, men det er bare læring. Det er feiling, og det er læring. Vi må tilgi at vi feiler. Det er sånn systemet er satt opp.